Hei, alle sammen. Velkommen til dagens webinar. Det er introduksjon til metabusiness. Vi har jo med oss Helene, og jeg er Merete, som er daglig leder for Start. Så er det da Helene som skal lose dere gjennom halvannen til to timers webinar. Hun har holdt dette webinaret før, og det er meget bra. Jeg lærte i hvert fall mye sist. Jeg måtte få litt hjelp av Helene etterpå. Så det er bra. Det er mulig å stille spørsmål i chatten, og hvis det skulle være sånn at det er lettere å stille de live, holdt jeg på å si, så får dere heller ta av muten ved helt på slutten av webinaret. Men ikke under, da stiller vi det heller i chatten. Da vil jeg bare ønske deg lykke til, Helene, og så får du ta av stafettpinnen. Jeg tror ikke jeg skal prate om dette temaet, så da tror jeg ikke dere hadde lært så mye, for å si det sånn. Så vær så god. Takk skal du ha. Og så vil jeg Tusen takk. bare Sorry, jeg vil bare si fra at webinaret blir tatt opp. Og hvis det blir vellykka, så får dere det tilsendt i løpet av neste uke. Men da har dere i hvert fall fått beskjed om det. Sorry. Så bra, da går jeg i gang. Hei, alle sammen. Veldig gøy å få være med og holde dette webinaret. Som Merete nevnte, så har jeg holdt det før. Og det er et veldig populært webinar. Og det er fordi det er veldig mange som syns metabusiness og alt som har å gjøre med dette, er komplisert. Det er ikke så rart. Så forhåpentligvis i dag så får dere litt bedre oversikt over i hvert fall hva dere må tenke på når dere skal jobbe med metabusiness. Jeg fokuserer veldig ofte på det litt mer betalte delen av det. Så vi skal gå gjennom dette med hvordan man kan på en måte organisere og administrere både Facebook-sider og Facebook-kontoer. Men som sagt så er det på en måte også litt av fokuset her da, det betalte. Så litt sånn kjapt, hvem er jeg? Jeg startet egentlig karrieren min som ansatt for Facebook for veldig mange år siden. Der møtte jeg Miguel, som dere ser her, som er mannen min, men også som jeg driver Singlot med. Og vi har med oss Yonja, som også er da tredjemann på laget. Og vi hjelper bedrifter. Vi er et byrå som hjelper bedrifter med i hovedsak annonsering på både sosiale medier og på Google, og det vi hjelper, eller det vi virkelig ønsker å fokusere mye på, det vi brenner ordentlig for, det er det at bedrifter får en god innsikt i dataene sine, sånn at de kan ta gode beslutninger og ikke minst da få bedre utnyttelse av hvor de bruker både pengene sine og tiden sin framover. Det her er noen av de kundene som vi har jobbet med. Vi jobber både mye med næringsforeninger og andre og mye gründere. Vi har jo også mange kunder og jobber også med store byråer som f.eks. Metro Branding, da, hvor vi jobber mye med dem. I tillegg så er jeg gjesteforeleser bl.a. på Høgskolen Kristiania og holder også mye kurs rundt omkring. Så en av de litt sånn selvskryt også, en av de tingene som vi startet selv med under covid, var at vi begynte å lage det vi kaller kaffepausetips, hvor vi da lager tips og triks rundt markedsføring. Så poenget er litt at man skal kunne se på det i løpet av 5 minutter. Videoene er på engelsk, men de ligger fortsatt da ute på både YouTube og på Instagram. Så hvis det er noen ting som du tenker at du lurer litt på, så kan du også ta kanskje en liten titt der. Men det her handler jo ikke om meg, det her handler jo om dere. Så vi har et par temaer som vi skal gjennom i dag. Det første er at vi begynner å gå gjennom dette med introduksjon til annonsering på Facebook og Instagram, og se litt på hva som er viktig å tenke på, ikke minst hvordan man som liten og mellomstor bedrift kan få mest mulig ut av budsjettene sine. Vi skal også gå gjennom en litt grundig introduksjon til Facebook Business Manager og Metasuite. Og også forskjellen på de to, samt litt tips og triks til blant annet hvordan man kan spare tid ved å analysere tallene sine, for eksempel da på en litt mer automatisk måte. Sånn ting som mange spør oss er jo
Hvordan kan vi få masse, masse, masse resultater ut av ikke noe budsjett? ROAS betyr return on ad spend, altså 1000 ganger, at vi tjener 1000 ganger så mye som det vi putter inn i annonser og så videre. Det noe som vi ikke kan lære. Altså hvis noen garanterer deg at hvis vi, du putter 50 kroner, så garanterer jeg deg at vi tjener 3000, så det absolutt en person som jeg ville snudd og gått vekk ifra. For det ingen som kan garantere at det vi gjør, både det, altså det vi kaller ubetalt, altså organisk på Facebook og Instagram, kommer til å fungere. Men det heller ingen garanti for at, og det samme gjelder Facebook-annonser for den saks skyld, men det en del, som jeg nevnte, tips og triks og valg man kan ta da, for å i hvert fall gi seg selv litt bedre muligheter. Det litt sånn kjapt, Facebook sine administratorverktøy, det noe som mange lurer på. Så da vi, eller jeg og Miguel, jobbet på Facebook for 10 år siden, blir det nesten nå, så fantes det ikke noen god måte å organisere bedriften sin på. Med andre ord, det fantes ikke noen god måte å ha kontroll på forskjellige Facebook-sider, annonsekontor, og hvis man hadde lyst til å gi tilgang til et byrå, for eksempel, så måtte man gi alt liksom, direkte tilgang til siden. Så du kan jo tenke deg at det betydde jo også ofte at mange måtte legge til sjefen sin som venn, for eksempel, hvis de skulle drive en Facebook-side, og det var ikke så veldig populært. Så det Facebook gjorde, det var at de satte da opp noe som heter Business Manager, som rett og slett et administratorverktøy, der man da kan organisere tilganger, organisere forskjellige annonsekontor, organisere forskjellige sider, Instagram-kontor, og så videre, og så videre. Det da, som jeg nevnte, på en måte som et slags overhengende verktøy som et nivå opp fra alle de tingene man eier som bedrift. Og det mest relevant for de som enten har mer enn en Facebook-side eller Instagram-konto, eller har flere enn en person som skal ha tilgang til disse tingene. Så hvis man har hvis man gründer, så det ikke så ofte at man kanskje har ansatte, men det hender jo at man har for eksempel en utvikler som skal ha tilgang til ting, eller kanskje man bruker et byrå til å annonsere, kanskje man har en VA som hjelper til å strukturere litt, og så videre, og så videre. Hender man har praktikanter eller sommerhjelper, og så videre, og så videre. Så det veldig greit å gi dem da tilgang til disse forskjellige tingene via Business Manager. Fordi det som Business Manager gjør, at man kan da veldig enkelt gi tilgang til for eksempel flere ting på en gang, både en Facebook-side og en annonsekonto for eksempel, som vi skal gå gjennom. Men man kan også da veldig enkelt fjerne dem igjen. Samme med når man byrå, eller når man skal jobbe med en annen bedrift som trenger tilgang til en utvikler og så videre, så kan man gi dem tilgang som byrå via det som heter partnertilgang. Det noe vi får med kundene våre, for eksempel. Og det gjør jo at vi da får tilgang som byrå. Da kan jeg på en måte bestemme hvem hos oss i byrået som skal ha tilgang til en side, for eksempel. Og det gjør det jo også veldig mye enklere hvis man jobber med et byrå, og det forskjellige personer som skal være involvert, og så videre. Masse greit å ha. Som jeg nevnte, det ikke nødvendigvis for alle, men det overraskende mange som kan dra nytte av det her. Litt sånn kjappe triks da for business manager. Hvis man har lyst til å organisere business manageren sin, vi skal også gå gjennom dette live etterpå, så det da det som heter bedriftsinnstillinger, som absolutt der vi skal inn og se. Der kan man kontrollere både tilgangene til personer, partnere som jeg nevnte, og ikke minst da til de forskjellige eiendommene, eller kontoen som Facebook kaller det, jeg kaller det det man eier som bedrift, det det samme. Og så det jo sånn da, at for et par år siden så erstattet Meta Business Suite Facebook Business Manager. Og nå det veldig tilfeldig hva slags konto som har tilgang til Business Suite, og hva slags konto som har tilgang til Business Manager. Jeg har fortsatt tilgang til Business Manager, men veldig mange har tilgang til Business Suite. Vi skal gå gjennom forskjellene på de to, men sånn i hovedsak så Business Suite et mer omfattende verktøy som både lar deg da organisere tilganger og så videre til eiendom, altså sidene og annonskontoene og så videre, men det lar deg også organisere og administrere siden, for eksempel. Det blant annet i Business Suite hvor du kan lage poster som kan planlegges, sånn at de ikke postes med en gang, men at de kan planlegges og postes senere, for eksempel.
Så som jeg nevnte, det målet fra Facebook jo at Facebook Business Manager skal bli erstattet av Meta Business Suite. Oops. Så her har du da noen av de tingene som man kan kontrollere og organisere i Meta Business Suite. Og det sånn her det ser ut både for Business Manager og for Meta når man inviterer folk. Så det viktig å tenke at man har på en måte to lag med nivåer med tilganger som man kan gi, eller to nivåer med tilganger som man har mulighet til å gi folk. Man kan både gi dem tilgang på business manager nivå, enten da som ansatt eller som administrator, og så får man da i tillegg forskjellige roller til de forskjellige sidene, annonsekontoene og så videre som personen har tilgang til. Så sier jeg for eksempel har begynt i en ny jobb, og jeg skal få tilgang til business manageren deres, da det viktig at jeg får tilgang som ansatt, fordi en administrator har ekstremt mye makt, så det viktig ikke å ha for mange administratorer i business manageren. Veldig lurt å ha i hvert fall to, fordi vi har erfaring med kunder som har av en eller annen grunn mistet tilgang til kontoen sin, og så står hele bedriften uten administrator, så det veldig lurt å ha litt tunga rett i munnen på der. Og så det ikke nok at jeg da får ansatt tilgang til en business manager. Jeg får ikke da automatisk tilgang til Facebook-siden og annonsekontoen for eksempel. Da må min sjef i tillegg gi meg tilgang da, til disse. Og da har man også forskjellige nivåer som man kan få tilgang til. Alt fra at jeg bare kan typ se tallene hele veien til at jeg kan administrere siden og annonsekontoen. Så det mange som liksom forvirret med de to nivåene. Og det bare fordi... man får på något tillgång två städer. Så som jag nämnde målet då för Facebook är ju att Business Suite eller Meta Suite ska ersätta Business Manager. En av de stora fördelarna med Meta Suite är att den kan brukas både på desktop och mobil. Business Manager kan man inte det. Och det ger också mycket mycket större möjlighet för att administrera både Facebook och Instagram-kontor. Instagram är också något som det är väldigt dejligt att kunna administrera något av det på PC. For eksempel. I tillegg så gir MetaSuite da muligheter for bedre samarbeid mellom blant annet byrå og team og så videre og så videre. Så hvis man jobber med det, så det veldig positivt. Og så det et spørsmål da som jeg får ganske ofte som sånn, jeg skal annonsere på sosiale medier, hva må jeg tenke på? Og det her skal ikke bli en sånn markedsføringstime, jeg lover det her. Det her jo det samme som jeg lærer studentene mine på høyskolen. Men for de av dere som ikke har sett denne her type trakt før, så det et veldig lurt konsept å bli litt kjent med. Fordi dette her det en trakt som brukes mye i markedsføringsteori, hvor som man bruker til å på mange måter klassifisere hva slags, altså de kundene man har, eller de potensielle kundene man har. Fordi til et hver tidspunkt så har du potensielle kunder som på forskjellige stader og har forskjellig intensjon, som vi kaller det, med andre ord, som mer eller mindre nærme et kjøp. Så du kan tenke deg at veldig mange de i det som vi kaller awareness-fasen, altså at man bare har begynt å bli oppmerksom på kanskje at man har begynt å tenke på at man burde tatt seg en tur før jul et eller annet sted. Hvis du selger for eksempel... weekendtur eller helgeturer til Helsinki, så det ikke nødvendigvis sånn at folk tenker, nå skal jeg google helgetur til Finland, men det kan være at de faktisk googler og kanskje tenker litt på, ok, tips til gode helgeturer da, eller kanskje steder man kan reise før jul, og så videre og så videre. Så det ikke sikkert at de klar over deg, men de har kanskje begynt å tenke litt på at det her kunne vært spennende. Og da det jo også ofte i denne delen av kundereisen, som det kalles, da har man jo også ofte kanskje at man går og irriterer seg over et eller annet, at sier jeg for eksempel irriterer meg daglig over at sluket på badet tett, men jeg har ikke tenkt noe over at jeg bør kanskje fikse det, men da kan jeg jo begynne å tenke, altså da kan man jo begynne å fortelle folk at du ikke lei av at sluket på badet tett, eller kanskje gi noen tips til hvordan tette opp sluket på badet, selv om man kanskje selger noe som kan hjelpe mot å tette sluket på badet, så det da man skal ikke si kjøp det her, fordi folk ikke nødvendigvis klar over det. Og så begynner man jo da gjerne å bli litt mer og mer oppmerksom på dette, og kanskje begynner faktisk å consider, som det heter, altså det å vurdere sterkt og kjøpe det her, så det kan jo være at man da for eksempel har snakket med kjæresten om at ja, vi skulle tatt oss en tur, eller jeg har hørt fra noen at Finland faktisk det finnes det, eller
som sagt, sluke på badet. Kanskje noen faktisk har sagt utvalg. Det er noen som det kan jo umulig være så vanskelig. La meg google litt liksom, og se om det noen løsninger der ute. Og da det jo også viktig å være tilgjengelig med riktig informasjon og gjøre det enkelt. Og ikke minst da på for eksempel sosiale medier, at man da også snakker til disse personene og appellerer til den mentale tilstanden da, som de i dag, altså de tankene som de har da. Så for eksempel for Finland-tur så det fortsatt for tidlig å begynne å si kjøp nå, hvis man bare vurderer, ok, vi må se hvordan Finland da, som et sted å reise. Og så bestemmer man seg kanskje at det var Finland, det stedet å reise. Da begynner man jo gjerne å se litt på, ok, hva altså sammenlignende priser, sammenlignende turer, og så videre, og så videre. Og da det viktig å ha den informasjonen tilgjengelig, både på nettsiden sin, det skal vi ikke snakke så mye om i dag, men også selvfølgelig i sosiale medier. Men det som skjer da at det gjør jo at det tar ganske, altså man skal være ganske varm i trøya før man klar for å motta meldinger da, som det heter, for eksempel veldig sånn selgende meldinger, eller som bare handler om produkt. Så kan tenke at det sånn, i teorien så det ingen som egentlig spesielt interessert i produktet ditt, de på utkikk etter hvordan produktet ditt da, som det står her også, den beste løsningen. Så dette her noe som kjempeviktig for å lage innhold for både annonser, men også organisk for sosiale medier. Det å prøve å ha litt sånn i bakhodet, hvor folk når de gjør, altså når de engasjerer eller altså i kontakt med det jeg lager nå, om det et nyhetsbrev, om det en bloggpost, eller om det en post på sosiale medier for eksempel. En annen ting som også ganske viktig å huske på jo at når man først begynner å annonsere, så det veldig mange som ser mye bedre resultater av for eksempel Google søkeannonser enn for eksempel på Facebook. Og grunnen til det jo fordi, hva det vi gjør når vi helt klare for å kjøpe? Jo, vi googler. Eller ungdommen nå til dags, de går jo på TikTok og så videre, men de aller fleste, de googler. Og det som da skjer jo at hvis man da har en annonse som folk googler, for eksempel helgetur til Helsinki den helgen, eller arrangerte turer til Helsinki og så videre, da det ikke rart du kan fort få mye salg på det. Men vi må tenke på at folk har jo gjennomgått en prosess før der, og der kan Facebook for eksempel være et kjempebra sted og hjelpe folk å varme opp i den prosessen. Så vi snakker veldig mye om, når vi snakker om annonsering for eksempel på sosiale medier, så snakker vi veldig mye om forventninger og hva slags mål man setter til de forskjellige tingene man gjør, om det å være organisk til stede på Facebook, eller om det å kjøre annonser, så det veldig viktig at man følger med på riktige tall, og at man setter mål som faktisk det man følger med på. Så hvis man har en bloggpost som man har skrevet her med å forklare hvorfor Helsinki en så fin destinasjon for eksempel, så kan man jo gjerne sende folk den bloggposten via annonser, og man kan få veldig gode resultater av det, eller hvis man lager en video som intervjuer noen som har vært Helsinki og vært kjempefornøyd, så kan man jo få masse ut av det, for vi skal snakke litt grann om budsjetter senere, men det som viktig her å huske på at man må tilpasse innholdet sitt til hvem, sånn hva man tror da at folk Så Facebook og Instagram, de har når det gjelder annonsering mulighet til å dekke hele kundereisen. Man har annonser som kan gi salg, og man har annonser som kan drive merkevarebygging eller omdømmebygging og bare oppmerksomhet, for eksempel videoannonser. Så man, hvis man skal begynne å annonsere et sted så på sosiale medier, så Facebook og Instagram veldig godt valg, fordi det såpass bredt at det dekker hele. Så for eksempel TikTok en veldig typisk kanal som man kan annonsere på, som absolutt kan fungere, men da må man i hvert fall være realistisk på at TikTok, der får man veldig lite trafikk, veldig lite salg, men du kan få kjempegod omdømmebygging, synliggjøring, og definitivt kan det være positivt, men man kan da ikke ha samme forventningene som man ville ha til en Facebook-annonse for eksempel. Så jeg har lyst til å vise dere litt sånn live, hvordan man kan da gå fram for å sette opp en annonse på den enkleste måten i Facebook. Så nå jeg inne på siden min, og her ser dere at jeg har først og fremst, når jeg scroller nedover her, så har jeg da mulighet, nede på den posten her, til å klikke på frem innlegg. Fremming av innlegg, det noe som kanskje mange av dere har gjort.
Og det som skjer da, at når jeg klikker på fremme innlegg, så får jeg da denne muligheten her til å velge mål. Jeg har mulighet til å velge litt grann rundt hva slags for eksempel hva jeg har lyst til å få ut av, om jeg har lyst til å sende folk til en nettside. Litt grann hva slags publikum, altså hva slags målgruppe man har lyst til å nå ut til. Og man har også da mulighet til å sette varighet, sluttdato og ikke minst da totalt budsjett. Og det er veldig mange som lurer på dette med budsjett, og det er umulig å si, det finnes ikke noe fasit for hva som er riktig og galt for budsjetter. Facebook, de gir deg en liten indikator på om budsjettene dine er for lave, så hvis jeg for eksempel setter her 2 euro totalt for 7 dager, så sier det at det blir for lavt budsjett, du må sette et høyere budsjett. Og så er det også sånn, vi skal ikke snakke alt for mye om dette med å sette opp annonser på en litt mer sånn avansert måte i dag, men når vi setter opp annonser, så pleier ikke vi å fremme. Vi bruker det som heter annonsekontoen, hvor vi da har mye større valgfrihet og mye større mulighet til å kontrollere forskjellige aspekter ved annonsene våre, blant annet ved å kunne si da til Facebook hvor mye vi vil bruke over lengre tid, og da får vi også en ganske god feedback fra Facebook på hva som er for stort og hva for lite. Det er også veldig viktig å huske på at det koster veldig forskjellig å for eksempel få noe som heter lavterskel, altså en videovisning for eksempel, er jo noe som gjør at folk ikke engang trenger å forsvinne ut av Facebook, men det å prøve å få et salg er jo mye dyrere, så derfor så er det også viktig å tenke på at hvis man bare har lyst på visninger eller videovisninger, så kan man komme veldig langt med 100 kroner. Hvis man har lyst på salg eller trafikk, så kan 100 kroner fort gå tomt. Så det er også veldig viktig å ha da realistiske forventninger til hva man ønsker å oppnå. Det er jo også typisk sånn, hvis man vet at man selger godteri eller selger solbriller, sånn billige solbriller som folk kjøper fort og kjøper lett og kjøper mye av, så kan man jo kanskje da tenke at ok, men jeg trenger ikke annonsere for sin mye hver dag, fordi jeg tjener fort inn de pengene jeg bruker. Men hvis man har ting, altså selger ting som typ biler eller store tjenester, sånne ting som man kanskje ikke får salg like ofte, men som man først tjener veldig mye når man først får salg, så kan man jo vurdere om man kan ta seg råd til å ha et høyere budsjett, fordi man da får så mye mer inntjening da når man først tjener. Unnskyld, når man først får salg. Så en ting som også er veldig greit å huske på når vi nå skal fremme denne posten, det er oppe i høyre hjørne her, så ser du annonsekonto. Det som Facebook gjør er at de har alltid en annonsekonto som er din egen, og så har de også en annonsekonto som er, eller så har man også mulighet til å sette opp annonsekontor for bedriften sin, for eksempel. Så en annonsekonto, det er rett og slett bare den kontoen hvor penge, altså betalingsmetoden din er koblet opp, og også hvis man har lyst til å være litt mer avansert, litt mer strategisk, så kan man også bruke den annonsekontoen både til å sette opp annonser og til å analysere dem. Så her ser dere at for eksempel jeg har lyst til å bruke Singlot sin annonsekonto, ikke min egen. Det er mange som ender opp fort vekk ved å bruke litt på sin egen, litt på en sånn bedriftskonto, og det er veldig lett å bli både forvirret, og det er ikke alltid så lett å gjøre om disse tingene når det først har skjedd. Så spesielt hvis du trenger et sted å hente fakturer, og du ser at på din konto at, det ikke ligger, at fakturen ikke ligger fremme, da kan det være at du bør gå ta turen til her og se om du har noen andre annonsekontoer. Her også under mål, så ser du at Facebook har sagt, ok, du kan, det er best at du lar meg velge dette automatisk, men du har også da mulighet til å velge et par. Og det her er viktig å huske på, at som dere ser her, er det ganske begrenset hva Facebook lar deg ha som mål på en fremmet post. Og grunnen til det er fordi i all hovedsak, når man bare fremmer en post, sånn som det her, så kan man ha ekstremt lite forventninger til den posten, utover at man får ekstra synlighet og ekstra engasjement på den ene posten. Så det her er på en måte den mest grunnleggende måten da, å annonsere på, og man får veldig sjelden, det skjer jo, men det er ikke spesielt ofte at en post på en måte utgjør ekstremt stor forskjell i om man for eksempel får veldig stor økning i salg og så videre, så det er ganske viktig at det her blir bare for å få mer synlighet rundt den meldingen man har, om man for eksempel har en konkurranse og så videre, så skjønner jeg det, eller så er det logisk at man har lyst til å fremme den litt, men vær litt klar over det. Og så dere da at det er jo også andre typer annonser som man kan sette opp inne på siden her, så ser du der en annonse her, vi har en annonse her, og hvis jeg klikker på den,
Så ser dere her at jeg da plutselig får litt flere valg, så kan jeg både fremme enten et innlegg på Facebook eller på Instagram. På Instagram så får man også den blå knappen opp når man da er inne og ser. Dere har sikkert sett det selv hvis dere har en Instagram-konto. Man kan også lage en ny annonse som rett og slett en annonse som ikke vises på siden sin. Så hvis jeg nå klikker her, så vil man se at her kan du, har du litt større valg for eksempel på hva slags bilder og tekst som skal brukes. Og igjen, veldig mye er det samme, men her også ser du da at man har forskjellige mål som man kan bruke. Du kan også da velge forskjellige publikum, som jeg kan for eksempel da gå her, og så kan jeg se her folk som kanskje er, hvis jeg klikker her, så kan jeg se for eksempel folk som er interessert i visse temaer. Jeg kan også gå etter adferd, så det masse spennende man kan gjøre her. Så for eksempel hvis jeg klikker adferd eller på kjøpsadferd for eksempel, så kan man se på folk som har engasjert seg. Så man kan se folk som for eksempel ofte pendler og så videre. Masse spennende informasjon som Facebook henter. Det er jo, har jo vært mye snakk i det siste om at Facebook har for mye informasjon. Og mye av det her er jo basert på kalkuleringer. For eksempel folk som har sjekket inn på Facebook veldig, altså på veldig mange forskjellige steder og så videre. Og det var sånn at Facebook de anbefalte veldig dette med segmentering. Dette her snakket jeg mye om i det forrige kurset som jeg også kjører med Merete, altså dette om strategi og Facebook. Da snakker vi blant annet om at Facebook nå til dags faktisk så trenger man ikke å segmentere som det heter like mye. Nå er vi faktisk kommet til et punkt hvor det er bedre å la Facebook bestemme hvem som ser annonsen din og ikke prøve å overstyre ved å si alder og så videre. Det viktigste da er at man i annonsen snakker til den man har som person, eller som målgruppe i hodet sitt, men man trenger ikke å segmentere så veldig mye. Det er bedre for deg som for eksempel som ikke har så mye budsjett heller, å la Facebook vise annonsen til den som er relevant. Som dere så også, så har man noe som heter automatiske annonser, og det er en type kampanje hvor når man setter den live, så kjører den hele tiden, at den går ikke av, og fordi målet med det er at Facebook, de vet at de som får beste resultater på Facebook, som ikke bare handler om synlighet eller engasjement på en enkelt post, de som faktisk på en måte har en litt mer sånn overhengende og strategisk tilnærming, de må på mange måter kjøre annonser hele tiden. Fordi Facebook-annonsekontoen er helt avhengig av data, det er helt avhengig av den innsikten som de får ved å kjøre hele tiden noen annonser. Hvis man da har lyst til å på en måte gjøre så, altså spille på lag med algoritmen da. Så det er veldig mange måter å sette annonser på live hele tiden. Dette er på en måte den enkleste, men man har også da andre måter å gjøre det på. Og så har man da mulighet til å gjøre dette her via Facebook Meta. Så vi ser nå, skal vi se om jeg kommer meg inn, for noen ganger så kommer ikke jeg meg like enkelt inn som andre som har fått sånn direkte tilgang. Vi ser om vi kommer inn her. Der håper jeg vi kommer inn. Vi kommer på en av mange kontor som jeg har tilgang til, så vi skal slippe å se det her. Ja, som dere ser her så hopper jeg alltid av en eller annen grunn inn i Meta Business Manager. Jeg får aldri sett Meta Suite, så jeg vet at dette her ser litt annerledes ut for dere. Men i hovedsak, det som er greit å se er at når man da er inne i Facebook Meta Suite, så har man også da mulighet til å både fremme derfra poster, men også publisere, som jeg nevnte da, i forkant. Så hvis jeg nå går til Facebook til siden min, så kan jeg da, skal vi se om jeg kan få det til her, jeg kan jobbe meg inn her, ja, her mener jeg det. Dette er et av de mange stedene man kan også kontrollere innholdet sitt litt grann bedre. Og her også ser man, når man er inne på annonser her, så har man også da mulighet til å fremme annonser derfra. Man har også da innen MetaSuite, som sagt jeg dessverre ikke ser, men jeg skulle gjerne vise dere det, så har man også en veldig fin kalender, hvor man da kan gå inn og så planlegge innhold. Jeg lurer på om jeg kan hoppe ned til det her, så hvis jeg nå lager en post her på Facebook, så ser dere her at hvis jeg nå skriver noe sånn test, test, test for eksempel, og laster opp et bilde, og klikker på publiser, så vil jo dette bildet her
eller den posten her publiseres direkte. Men hvis du klikker her og ser at her kan jeg planlegge innlegget mitt, så kan jeg faktisk klikke her, forhåpentligvis, der ja, der havner det inn. Så her vil du se at under denne her kalenderen så kan jeg da gå inn og så kan jeg også planlegge innlegg. Jeg kan også planlegge stories, og det ikke så lenge siden man også nå kan planlegge ting på Instagram, som gjør verden veldig mye enklere, fordi før så måtte vi jo bruke eksterne verktøy til dette. Her også har dere oversikt over for eksempel det innholdet som dere har publisert nå, og man har også da mulighet til å se veldig enkelt her innsikten per post for eksempel. Så her vil man også kunne se det. Hvis jeg går inn på Facebook-siden min, så vil jeg også kunne se denne innsikten her. Så det helt hipp som happ. Som dere ser her, så kan jeg også klikke her på samlet innsikt og se enda mer. Så fordelen da med denne type innsikten jo selvfølgelig at det da kan du ta læringer til neste gang. Og så vet jeg at det er veldig mange som lurer på dette med organisk synlighet. Altså det jo omtrent dønn umulig når man publiserer noe ubetalt og får både engasjement, visninger og så videre. Og det dessverre sånn verden er. Man kan ikke argumentere så mye med det. Det er noe med bare, man må bare tenke at sånn er det på en måte. Det viktigste her at man da, hvis man ønsker å få mye organisk synlighet, at man tester det type innholdet som faktisk trigger og som faktisk stopper scrollingen til folk. For det fortsatt mange som klarer seg veldig godt, både på Instagram og også på Facebook til en viss grad. Men det også sånn at det ikke noe, det skjer ikke automatisk. Man må jobbe for det, man må publisere jevnlig, og man må også da lage innhold som gjør at folk faktisk stopper scrollingen. Veldig mange de også veldig opptatt av dette med følgere, og det også en ting som vi bryr oss ekstremt lite om følgere. I markedsføring i dag så følgere nesten irrelevant. For det som skjer at det viktigste at du har relevante følgere av god kvalitet som faktisk engasjerer med siden din eller som engasjerer med Instagram-kontoen din. Og hvis du har bare masse tomme følgere, sier du Gud forbi har kjøpt følgere for eksempel, så tar da kontoen din, det på ingen måte positivt for kontoen din. Det som skjer da at du har masse følgere som på ikke da noen måte nødvendigvis interessert i det du faktisk har å publisere. Så det mye bedre å ha 200 veldig engasjerte, veldig interesserte følgere enn 3000 følgere som har kommet via en gang konkurranse og så videre, men som ikke på noen måte positivt for kontoen din. I tillegg så det sånn at TikTok de har startet en trend som Facebook har innrømmet at de var litt senere med, hvor man nå ser mer og mer innhold fra, ikke bare fra de man følger, men innhold generelt som relevant for deg i profilen din. Du har kanskje merket på Facebook og Instagram at du har fått veldig mye rart innhold som ikke helt føles relevant for deg fra folk du ikke følger, og det fordi Facebook og Instagram nå driver og tester veldig jeg vil ikke si helt uten kontroll, men de tester i hvert fall veldig og prøver å knekke den koden som TikTok har knukket, der man da ser i hovedsak innhold basert på relevanse og basert på det man faktisk interessert i selv, heller enn bare de man følger. Og det en generell trend som igjen gjør at det viktigste du fokuserer på, det at innholdet du lager relevant og verdiskapende, ikke nødvendigvis stresset så veldig mye med hvor mange følgere du har for eksempel. Så når vi nå inne her, så ser du også da at man kan gå på profesjonelt dashboard og se her, og også i Meta Business Suite så det også veldig mye man kan gjøre. Så igjen, vi skal ikke gå alt for mye gjennom dette med å sette opp et og et innlegg og så videre, men det i hvert fall veldig greit å vite at her har dere absolutt mulighet til å for eksempel planlegge innhold i denne planleggingsboksen her. Så vi hopper tilbake til presentasjonen. Jeg skal bare få delt den kjapt her, så skal vi se. Der. Så en ting som også vi som en generell regel da, anbefaler som byrå, når vi jobber med kunder for eksempel som har lyst til å få litt mer ut av annonseringen sin,
får litt mer ut av pengene sine og tiden sin. Så når folk driver og fremmer poster, sånn som her, det noe som vi, hvis du har mulighet, hvis du har ressurser, hvis du har tid, anbefaler å ikke gjøre. Og grunnen til det skal jeg forklare nå. Fordi det som skjer at når Facebook setter opp, altså når man setter opp en kampanje som det heter i Facebook, så setter Facebook opp en viss, altså de følger en viss struktur. Det samme, det gjelder når man annonserer i Google, Instagram, Pinterest og så videre og så videre. Det en struktur som alle kanaler følger. Så det som skjer at først så har man et kampanjenivå. Og på kampanjenivået så velger man målsetting. Man velger hva målet skal være, så om det sånn som jeg nevnte tidligere, hvis det trafikk til en bloggpost, eller om det en video, eller om det en kampanje som prøver å få salg av et produkt, for eksempel. Og så innunder kampanjen, så har man mulighet til å kjøre det vi kaller annonsesett, eller det jeg liker å kalle minikampanjer. Fordi du kan for eksempel ha en videokampanje som fokuserer på Halloween, hvor du har en kampanje som viser en video med, hvis du selger Halloween-produkter, da. Så, og du har lyst til å både nå ut til foreldre, og du har lyst til å nå ut til for eksempel ja, par som skal, jeg vet ikke, folk som, et eller annet som har å gjøre med Halloween og noe romantisk for eksempel, det kanskje litt rart, men plutselig så kanskje det skjer, så har du jo lyst til å vise litt forskjellig innhold til foreldre som på en måte kanskje skal kjøpe Halloween-utstyr til barna sine, og folk som eventuelt har lyst til å kjøpe Halloween-utstyr til, jeg vet ikke, sexy kostymer eller hva som helst. Det som da skjer at da har man mulighet til samme, under samme paraply, da, under samme kampanje, sette opp forskjellige annonsesett som har forskjellige budsjett, målgrupper, til og med tidsplan, og så videre og så videre. Og så, innunder hvert annonsesett, så har man da mulighet til å teste flere annonser. Så det som skjer at når man setter opp annonser på noe direkte i Facebook, ikke som en fremma post, så har man da mulighet til å prøve veldig mange versjoner av annonsene, og la Facebook bestemme seg eller prioritere den som fungerer best. Grunnen til at dette her veldig positivt, det kan dere sikkert se for dere selv, at da har man absolutt mulighet til å både teste for eksempel hvilke bilder som eventuelt fungerer best med den målgruppa, men man har også da mulighet til å si til Facebook, jeg bryr meg egentlig ikke om det det bildet her eller den videoen her som fungerer best, bare vis den annonsen som fungerer best, altså gi meg de beste resultatene. Så du kan jo tenke deg da, at hvis du da har lyst til for eksempel å kjøre en kampanje, si du en frivillig organisasjon og du har lyst til å få frivillige, så kan du si at du har lyst til å vise annonser som på en måte folk kan kjenne seg igjen i, og da det jo veldig lurt å bruke bilder for eksempel av damer i en viss alder, hvis du har lyst til å nå ut til dem, samme med menn, for eksempel 50 pluss. Så det noe med det at grunnen til at vi liker å splitte på annonsesett er de gangene man har to forskjellige målgrupper, for eksempel, da, som man har lyst til å prate til. De aller fleste som ikke har all verdens med budsjetter, de trenger på ingen måte å drive og ha masse annonsesett. Det veldig lurt å heller ha ett annonsesett, og så la Facebook prøve å finne de som fungerer best. Men igjen, hvis man litt mer, har lyst til å på en måte teste litt mer avansert framgangsmåte, så det her noe som kan gi utrolig gode resultater. Det samme gjelder for eksempel om man har lyst til å vise i forskjellige land, så kan man også gjøre det. Og når man da setter opp en kampanje i annonsekontoen i Facebook, som vi skal gå gjennom senere, ikke via fremming, så ser man dette at Facebook de setter da opp, følger da dette nivået hvor man har en kampanje, et annonsesett og annonser. Så det som skjer da, hvis jeg fremmer den posten her for eksempel, så setter Facebook faktisk opp en kampanje i annonsekontoen vår, selv om vi ikke har bedt dem om det, og det som skjer da at da har man en kampanje, et annonsesett og en annonse. Og da kan du tenke deg at da gambler du ganske hardt på at den kombinasjonen av tekst og bilde det som fungerer best. Dette en av de virkelig store grunnene til at vi aldri fremmer poster for kundene våre. Det fordi vi stoler ikke på oss selv. Vi stoler ikke på at vi på en måte kan være smartere enn en robot, eller smartere enn algoritmen, og på en måte forutse hva som kommer til å fungere best. Hver gang vi har en formening om at kanskje dette her bildet kommer til å fungere bedre enn det andre bildet, så blir vi bevist motsatt i en kampanje.
Så nå skal vi da kjapt gå igjennom også hvordan det ser ut i Business Manager. Så når vi nå går inn i annonseadministrasjonen, så ser det litt annerledes ut. Det ikke alltid så lett å havne inne i annonsekontoen som det her ser ut. For å være helt ærlig, så pleier jeg bare å bokmerke denne linken her, hvor det står adsmanager.facebook.com. Man kan også skrive facebook.com/business. Det også en fin måte å komme dit. For man kan også gå der fra meta, men da det gjerne via innstillinger, og så det på en måte via. Så jeg ville gjort det, men det som sagt veldig mange måter å komme hit. Så hvis jeg nå har lyst til å sette opp en kampanje, så ser dere her at her har Facebook da følt de tre nivåene som jeg har, kampanje, annonsesett og annonser. Og hvis jeg nå klikker inne i annonsekontoen, så ser dere at her har jeg for eksempel plutselig mye mer mulighet for å velge mål som kanskje passer meg. Så hvis jeg har lyst til å bare få videovisninger av en kampanje, av en veldig pussig grunn, så det sånn at Facebook de, har gjemt det her innunder engasjement. Hvis du ser her nede, så ser du at, da ser du at videovisninger dukker opp noe som et valg her nede. Så hvis jeg har lyst på salg, så ser dere for eksempel at man har mulighet til å velge konverteringer og så videre. De aller fleste som ikke annonserer nødvendigvis veldig jevnlig, eller som ikke har all verdens med budsjetter, de kan ikke faktisk kjøre kampanjer for eksempel salg. Fordi det som skjer at når man sier til Facebook «Jeg har lyst på salg fra denne her kampanjen», så sier Facebook «Ok, da må du ha minimum, jeg mener det nå 50 salg om dagen», pluss at du må ha sporing, altså noe som heter sporingspiksel, liggende inne på siden, som gjør at Facebook faktisk får den innsikten. For å kunne da prøve å finne folk som har mest mulig sjanse for å handle hos deg da. Og hvis man ikke har det oppsettet, så kan man fortsatt absolutt annonsere, men da må man bare tenke kanskje på engasjement, trafikk og oppmerksomhet, sånne type ting. Så sier vi nå har lyst til å sette opp en videokampanje, så klikker jeg da på opprett. Og her også ser du at Facebook de prøver så godt de kan å hjelpe deg å komme opp med forslag til kampanjer. Så man kan også bare følge denne ferdiglagde oppskriften som Facebook gjør. Jeg vet at jeg er litt kresen på hvordan jeg liker å sette opp kampanjene mine, og jeg har også litt mer, jeg har kontroll på hva jeg har lyst til og ikke lyst til, så derfor så velger jeg denne manuelle kampanjen. Og det som nå skjer at da setter jeg opp et utkast til en kampanje. Den lysegrønn her, som betyr at kampanjen ikke på en måte live og noe som helst sånn. Og vi skal ikke sette opp en sånn full kampanje fra scratch, men her har dere da de valgene man har på kampanjenivå som dere ser her. Denne mappa her betyr kampanje. En ting som veldig lurt å huske på når man skal sette opp en kampanje, det navn. Og grunnen til det fordi det veldig vanskelig når man da skal sette opp en kampanje. Hvis man da bare skriver noe helt tilfeldig, så det veldig vanskelig i etterkant å prøve å finne igjen for det første den kampanjen. Men det jo også, si du for eksempel gjennom året da har kjørt en del kampanjer som sender folk til en bloggpost om vanning av planter, så det jo veldig greit at man vet at hvis jeg sier vanne planter, og så sier jeg at det trafikk for eksempel, eller video, så vi har en video da om vanning av planter, så det jo veldig greit for meg å vite da at, ok, hvis jeg bare googler eller søker opp da i annonsekontoen min vanne planter, så vil jeg få opp alle kampanjene som har handlet om dette. Det helt opp til deg hva du vil kalle kampanjen din. Dette ditt valg, det er bare du som skal se det. Dette mer for din egen del. Og så pleier jeg kanskje å si det også når kampanjen er satt live, for eksempel. Da. Det helt opp til deg. Og så, det det på kampanjenivå. Så kan jeg da gå videre til annonsesett, og da kan jeg enten klikke på den lille blå boksen her, eller jeg kan bare klikke direkte her. Og da ser dere her at jeg på annonsesettnivå. Her også liker jeg å gjøre det samme. Jeg liker å liksom være litt sånn tydelig til meg selv hva jeg har hva slags fokus dette her annonsesettet har. Og si jeg nå for eksempel var liksom som den kampanjen som jeg viste med frivillig da, både
har et annonsesett som jeg skal vise mot menn i 50-årene, og et annonsesett som jeg skal vise mot damer. Så si for eksempel jeg skriver damer 18 pluss, av en av grunn, så gjør jeg det. Så liker jeg også å ha det i navnet, hva slags målgruppe jeg har. Og grunnen til det fordi da det også veldig mye enklere når man skal sammenligne for eksempel to annonsesett, at man har det i navnet. Du kan også skrive for eksempel brett, og det det de pleier å bruke nå, som jeg nevnte, fordi vi lar algoritmen finne folk. Her ser vi også da at Facebook de lar oss konvertere, som de kaller det, altså gjøre en handling på veldig mange forskjellige steder. Og i dette tilfellet så har jeg lyst til at folk skal engasjere på annonsen min. Og her nede så ser du at det første som dukker opp å ja, du har lyst på videovisninger. Nydelig. Men jeg kan også få bare at folk skal engasjere for eksempel på en post. Og her også ser dere at jeg da, hvis jeg velger den her, som betyr maksimer through play, så betyr det at jeg sier til Facebook, jeg vil at så mange som mulig skal se enten minimum hele videoen, eller i hvert fall 15 sekunder av videoen. Men jeg tenker i dette tilfellet, vet du hva, jeg har lyst på bare så mange videovisninger som mulig, siden jeg har en video hvor det veldig viktig at folk ser hele videoen, typen produktforklaring eller et eller annet sånt, da kan man gjøre det. Men hvis man bare på utkikk etter at folk skal begynne å se videoen og på en måte få så mange visninger som mulig, så det helt fint å velge den her. Og så scroller man ned, og så ser man da budsjett og tidsplan. Og der har man mulighet til å velge to forskjellige budsjetter. Når man fremmer poster, så det her litt grann, enklere. I annonsekontoen så har man litt mer valg, og det du ser her da kan man enten velge dagsbudsjett eller totalbudsjett. Et dagsbudsjett, det at man forteller Facebook, jeg har lyst til å bruke så og så mye hver dag, altså jeg har lyst til å bruke i dette tilfellet 160 kroner hver dag, og det som skjer da at Facebook de prøver så godt de kan å gjøre det beste de kan da med de 160 kronene hver dag, og på en måte hver dag så nullstilles da kalkuleringene sånn at Facebook ikke da altså de prøver å bruke de 160 kroner hver dag, prøver å nå ut til så mange relevante som mulig, og neste dag så starter de fra scratch og prøver å bruke 160 igjen. Fordelen med det her både at det mye enklere å for eksempel øke budsjett hvis man trenger det, senke budsjett hvis man ser at det ikke funker. Det enklere for Facebook også å la kampanjene kjøre over lang tid. Man trenger ikke å ha noe sluttdato. Men hvis man har et totalbudsjett, så sier man da til Facebook i løpet av den tidsperioden, så da må man ha en startdato og en sluttdato. I løpet av denne tidsperioden så har jeg lyst til å bruke 4000 kroner. Fordelen med det jo at hvis det det du har satt av til en kampanje for eksempel, så det veldig fint å bare bruke den. Men det som skjer at Facebook de tar da utgangspunkt i de 4000 kronene og prøver å nå og oppnå det målet du har satt. Så hvis jeg har sagt til Facebook jeg har lyst på så mange videovisninger som mulig, så prøver de å få det. Ulempen her at da kan man ikke røre den kampanjen etter at den satt live, fordi Facebook de har kalkulert med de pengene, så man kan for eksempel ikke øke budsjettet hvis man da ser at den funker. Eller man kan, altså det ikke ulovlig, det ikke umulig, men det som skjer at hvis man øker budsjettet, eller senker budsjettet, eller gjør endringer på en sånn kampanje med total budsjett, så risikerer man å ikke få like gode resultater, man risikerer kanskje å betale mer per klikk for eksempel, fordi Facebook, det tuller til kalkuleringene deres da. Så i dette tilfellet så liker jeg å sette kanskje, si 100 kroner dagsbudsjett. Og jeg kan fortsatt sette en sluttdato, så jeg kan fortsatt sette typ 27. oktober som det står her. Og da det jo også helt opp til meg da, om jeg etter halvparten av tiden har lyst til å endre dagsbudsjettet til 150 kroner for eksempel, hvis annonsen plutselig funker. Vi går videre, og her kan man da velge publikum. Og som dere ser her, så har jeg da valgt Norge, og jeg har valgt 18 pluss. Man kan også bla gjennom, som dere ser her, de samme mulighetene som vi så tidligere med demografi, adferd og så videre. Og jeg kan også, for eksempel under Norge, gå litt grann mer lokalt. Så jeg kan typ søke opp for eksempel Tønsberg, og da velger jeg by. Og det jeg kan gjøre da at jeg kan velge Tønsberg, og så kan jeg si hvor stor den radiusen skal være. En ting som mange gjør feil, vil jeg si, når de setter opp annonsering for sånne lokale steder i Norge, at de stresser veldig med akkurat radius. Så de setter kanskje
Nei, nei, jeg skal bare vise i Tønsberg, og liksom, å, det for langt ned til Sandefjord, og så videre. Det som viktig å huske på at det et cirka, altså dette her en cirka-visning. Det ikke sånn at Facebook viser annonsene dine helt likt, liksom fra Sandefjord til Horten. De fokuserer på, igjen, derfor folk responderer best, og det jo da mest sannsynlig i Tønsberg, hvis du en butikk i Tønsberg da, for eksempel. Men det veldig lurt å ikke gå for smalt, fordi det man da risikerer jo at det som du ser her at publikummet blir for smalt. Så hvis jeg nå prøver å nå ut til, for eksempel, jeg har holdt et kurs for i Fyresdal, jeg lurer på om det nesten ikke dukket opp engang. Det ble, altså her dukket det opp ganske sånn stort, men hvis man da bare prøver å nå ut til Fyresdal, så ser dere her at Facebook sier, nei, vet du hva, det her faktisk for spesifikt, det her for lite. Det samme hvis man har lyst til å lage altså publikum av for eksempel folk som i en e-mail-liste, eller folk som har vært inne på nettsiden din, og så videre. Man må ha ganske mange tusen i de listene for at det faktisk skal være synlig. Så da ville jeg jo sagt, ja, men det ikke noe problem å annonsere mot Fyresdal, bare utvid den radiusen en stund. Så igjen, 10.000 fortsatt et veldig lite publikum, men det da gir Facebook mye mer data og mye bedre mulighet. Hvis du plutselig ser at det blir for bredt her, så betyr det også at annonsen din prøver å nå ut til for mange mennesker, så hvis man typ har lyst til å nå til hele Sverige, Danmark og Finland samtidig, pluss Norge, det Facebook gjør da at da prøver de å velge seg ut de mener mest relevante, og gjerne de billigste i en sånn stort publikum, og det kan fort vekk være ikke de du faktisk hadde lyst til. Så man må prøve å følge litt med på denne publikumsdefinisjonen da. En ting man også kan gjøre her at man kan lage det vi kaller både lagrede publikum, så sier jeg for eksempel har lyst til å lagre dette publikummet da, som si damer 18 pluss i Fyresdal, så kan jeg gå ned her og så kan jeg klikke lagre dette publikummet, og så kan jeg da hente det opp igjen her. Så det også mulig, selv om vi har laget en del publikum selv med for eksempel forskjellige interesser og så videre. I tillegg så kan man også ha noe som heter egendefinerte publikum. Det folk som basert på, altså folk som kommer fra dine egne kilder. Så her ser du at i dette tilfellet så har man også mulighet til å hente for eksempel folk som har vært på nettsiden din, på kundelisten og så videre. Men som sagt, det ganske mange som ikke, spesielt de som kanskje ikke har så mye budsjetter, eller som ikke som nystartere eller som gründere, de har kanskje ikke tusenvis av e-mailer på lista si. Men det man kan gjøre, som Meta eller Facebook også vet da, de aller fleste kan dra nytte av, det å lage publikum basert på noe folk har gjort på kontoen sin. Så her kan man da lage folk som publikum basert på noe som har sett en av videoene dine, eller flere, at de kanskje har engasjert med Instagram-kontoen din, eller Facebook-siden din, så hvis jeg klikker på Instagram-konto her, så ser jeg for eksempel, jeg må jo velge min egen Instagram-konto da, skal vi se, den der nede, så kan jeg jo velge da folk som har enten eller gjort alle tingene her, og da kan det være alle som har engasjert med kontoen, at de har begynt å følge kontoen, at de har besøkt profilen, at de har sendt melding til den, og så videre og så videre. Så det masse man kan gjøre her, og man kan også si, jeg har lyst til å ekskludere følgerne på siden min, for eksempel. Det også sånn man gjør det her. Så fordelen med det her, sier du har lyst til å lage et publikum, da, noen som har sett denne vanningsvideoen i fremtiden, og vise dem da til en bloggpost, enda mer tips om vanning av planter, så kan man jo det, og da vet du at folk litt grann varmere i trøya, og det ofte billigere da å annonsere. Jeg ser jeg har fått en del spørsmål i chatten også, vi ser på dette her til slutt. Her også det mange som lurer på dette med, ok, men hva slags budsjett skal jeg bruke? Og her ser dere det at med det budsjettet som jeg har valgt nå, som 100 kroner dagen, så får jeg da beregnede resultater her nede på cirka 3-5 000 visninger om dagen, og cirka 2-5 000 visninger, YouTube, altså 2 sekunders visninger. Så hvis jeg for eksempel skriver 500 kroner om dagen, så ser dere at denne her oppdaterer seg. Så her også det en veldig god indikator egentlig på hvor mye dere kan få hver dag. Så det mange som lurer på, ok, men hva bra? Er det bra med 8000 visninger om dagen? Og det også et sånn typisk markedsføringssvar.
Det kommer an på. Det kjempeviktig at du som markedsfører eller du som bedriftseier igjen har det veldig tydelig for deg hva du på utkikk etter. For hvis du på utkikk etter visninger, ja, da jo det viktig å få ut så mye visninger som mulig. Hvis du på utkikk etter trafikk til en bloggpost, da må du følge med på det. Og det ser du her, får vi ikke engang opp her, fordi vi har sagt til Google, nei, Facebook i dette tilfellet at vi har lyst på videovisninger, og vi kommer ikke til å få... Altså Facebook kommer hverken til å prøve å få klikk for deg, de kommer ikke til å rapportere på det som veldig enkelt, og det derfor også veldig viktig at vi nå kommer til å følge med på videovisningene vi får av denne her kampanjen, ikke trafikken for eksempel. En annen ting som også mange lurer på, det dette med plassering. Så her ser dere at plassering, så har Facebook allerede sagt til oss, vi tar oss av den, vi leverer annonsene dine alle steder hvor det relevant. Så hvis jeg nå klikker på den, så ser dere her at jeg kan også velge noe som heter manuelle plasseringer. Og her ser dere at jeg da har mulighet til å huke av og huke vekk, hvis jeg for eksempel av en eller annen grunn ikke har lyst til at annonsene mine vises på Instagram. Man kan fint annonsere på Instagram uten en Instagram-konto, men det jo absolutt anbefalt da, å gjøre det med en annonse. Altså, unnskyld, med en profil, mener jeg. I tillegg så har man jo tre eller fire forskjellige plasseringer, og det skal vi snakke en del om dette med format, altså hvordan annonsen din ser ut. For som dere ser her, så det ganske stor forskjell på en story-post, altså dette det samme for både organisk og betalt, og på en feed-post. Ikke sant? En story-post stående, som vi kaller det, rektangulær, og en feed-post kvadratisk. Og en av de største feilene som jeg ser folk som for eksempel har bestemt seg for å kjøpe eller bestille litt en video fra noen, eller har lyst til å produsere litt innhold, de først tar dagen og filmer litt selv. Det mange gjør at de glemmer dette når de filmer, og det gjør at man kanskje zoomer for godt, altså for mye inn, man tenker bare kvadratisk, og det gjør jo at det blir veldig vanskelig da, når man skal for eksempel lage en story, og ikke drive og zoome alt for mye inn på det. Så vi går videre. Jeg vil alltid anbefale å bare velge den her. Fordi det som skjer at Facebook de bestemmer hvor annonsen fungerer best, sånn som det liksom et tema her. Og derfor så kommer de også til å vise annonsen der hvor annonsen presenterer, eller altså, gir best resultater. For oss så det veldig ofte Facebook. Så det mange som veldig redde for om Facebook, altså den der Facebook-døden, skal man ikke bruke Facebook? Folk snakker om at man skal hele tiden bare hoppe på nye ting og så videre. Nå her det også, som alle andre ting, viktig å bare teste det fram. Fordi hvis Facebook fungerer for deg som annonsering, så bør du fortsette å annonsere på Facebook. Så enkelt det. Hvis du ser at Instagram fungerer bedre, eller at du får mer engasjement, og så videre, velg Instagram. Og så går vi da til annonsen, og da klikker jeg enten her, eller så går jeg til neste. Og her vi da på annonsenivå. Og igjen, jeg starter med å endre navn. Så video for eksempel. Og så pleier jeg da også å gi meg selv et lite navn på enten typ at det her video 1, eller hvis jeg for eksempel har lyst til å teste samme video, men forskjellige tekster, så kan jeg si tekst 1, eller jeg kan si hvis man har et bilde av en hund og et bilde av en skog, for eksempel, så kan man jo kalle da den ene annonsen hund og den andre skog, og det også bare for din egen del, for at det skal være litt enklere å følge med. Og her ser du også at jeg har da enten mulighet til å bruke et eksisterende innlegg, så hvis man har lyst til å fremme en post, så kan man gjøre det her også. Det da hvis man bruker et eksisterende innlegg, så kan man fremme en konkurranse for eksempel, og da har man ikke mulighet til å endre hverken bilde eller tekst og så videre, så det blir jo bare det samme som å fremme det fra siden sin da. I dette tilfellet så har jeg lyst til å opprette en annonse, fordi jeg har lyst til å teste et par annonser som ikke nødvendigvis skal publiseres på siden min. Man kan også for øvrig poste annonser på siden sin, men det alltid en litt mer sånn komplisert prosess, så de to pleier å være separert. Jeg pleier å skru av den her. Du kan beholde den hvis du vil. Og det som da skjer at jeg nå må begynne å lage selve annonsen. Så først jeg må gjøre å legge til en video. Her ser du at jeg ikke har valg om å legge inn bilde, og det fordi dette en videoannonse. Hvis jeg hadde sagt for eksempel en karusellannonse, så hadde jeg jo blant annet hatt mulighet til å for eksempel velge en karusell. Hvis det hadde vært en trafikkannonse, mener jeg, så kunne jeg jo valgt en karusell, altså sånne som man kan swipe igjennom, og jeg ville også fått opp valget da, til å legge bilde her. I dette tilfellet så velger jeg en video,
Og her ser dere at jeg kan velge da videoer som jeg har lastet opp allerede. Jeg kan også velge videoer som jeg har for eksempel publisert på enten Facebook eller på Instagram. Så sier jeg har lyst til å lage den annonsen her da. Hvis man lurer litt på hva slags video det er. På bilder så får man opp et sånn lite, en sånn lite ikon, øyeikon som man kan holde over, som gir en forhåndsvisning på video, så er det ikke så enkelt dessverre. Og derfor så ser dere også at det er viktig å navngi bildene sine riktig. Og det som nå skjer er at jeg ser jo da at i kvadratisk så fungerer den her veldig fin. Hvis jeg nå prøver å spille den her i story derimot, så ser jeg at den passer ikke like godt, ikke sant? Den blir jo veldig beskjært, og hvis jeg prøver å ha den på og la den zoome inn av seg selv, så ser det veldig rotet ut. Jeg kan jo selvfølgelig beskjære og klippe, men det vil aldri kunne gi en veldig god sånn. Jeg vil nesten, altså jeg vil aldri kunne beskjære den sånn at det funker godt. Og derfor så er det veldig viktig å lage alltid en versjon i kvadratisk og en versjon i story. Det er noen som får veldig gode resultater av å kjøre annonser sånn her, og da vises bare annonseteksten litt sånn over. Dere har sikkert sett det selv. Så det er derfor vi alltid sier prøv deg fram, fordi noen får kjempegode resultater av det. For oss så ser vi at det fungerer bedre å tilpasse annonsen. Og da har jeg allerede nå lagd en story-versjon av det her. Det her har jeg brukt Canva til. Canva er jo et kjempebra verktøy som jeg vet at også Merete har gratis kurs på, som kan brukes til da å tilpasse innhold. Trenger ikke å være veldig fancy. Og da er jeg fornøyd med det her. Den her på siden kan vi se litt vekk ifra, fordi det er mer for sånn høyre side plassering, og den er veldig sjelden en viktig del av annonsen. Det her huker jeg alltid vekk, fordi jeg liker ikke at Facebook driver og endrer designet så innmari mye på annonsen min, men man kan ha den på hvis man vil. Og så er jeg da ferdig. Og da ser vi det at her har jeg da video, men jeg har ikke tekst for eksempel. Så her må jeg jo si for eksempel, her siden vi har en tips til vanning da, til vanning av planter, så her har du våre til av planter. Kan jeg for eksempel hive på en plante, for eksempel. Nei, den ble borte. Den skulle egentlig ha kommet inn her. Sånn. Og det som da skjer er jo at nå er det ikke noe link inkludert her, så derfor så ser annonsen sånn ut. Jeg kan, hvis jeg vil, legge inn, hvis jeg har for eksempel en bloggpost, da, så kan jeg også legge til da en URL. Hvis jeg klikker på her, legger et mål, og så bare aksepterer jeg da den her, så har jeg da mulighet til å legge inn en link, og da vil den se sånn her ut. Da kan jeg endre denne teksten her, for eksempel. Skal vi se. Eller bare. Ja, jeg ser at det har kommet en del spørsmål i chatten, så vi skal bare gå gjennom det her, så skal vi gå gjennom spørsmålene. Det er nok lurt å ikke vente helt til slutten. Så her har jeg da mulighet til å sende folk for eksempel til da, vi har en vanneplanteblogg for eksempel da, så kan jeg sende dem her, men da må jeg bare ikke følge med på det. Og da er jeg faktisk klar til å sette kampanjen live. Men det som er da, jeg har jo akkurat snakket om dette med å kopiere annonser, eller å teste flere annonser, og så videre, og så videre. Og det virker jo veldig som sånn veldig mye jobb da, å drive og hele tiden sette opp ting fra scratch. Og det stemmer. Vi som jobber med markedsføring hver dag, jeg kan si at jeg setter omtrent bare opp kampanjer fra scratch når jeg holder kurs. Hvis ikke, det vi alltid gjør er at vi kopierer gamle kampanjer, og så gjør vi bare små endringer. Det er en kjempegod måte å spare tid når man annonserer, for eksempel som gründer. Så det jeg trenger å gjøre da, da trenger jeg bare å klikke her, og så klikker jeg på hurtigdupliser, som vil rett og slett vil si at jeg kopierer kampanjen. Og da ser du at jeg har laget en identisk kopi av den annonsen som jeg har satt opp her, og det står til og med kopi i navnet. Så sier jeg har lyst til å prøve da en ny video, jeg har lyst til å prøve video 2, så har jeg ikke lyst til å drive og endre liksom teksten og sånn hele tiden, så da går jeg bare inn her, og så fjerner jeg video, og så klikker jeg inn på legg til video, og så sier jeg for eksempel har lyst til å prøve den her da.
Ja, samme tingen her. Jeg ser, ok, vi har en video her. Den ser ikke så godt ut i story, så jeg bytter ut. Mener du huske at det den her? Det kan godt være at jeg bommer litt nå. Neida, det stemmer det. Klikker neste. Skrur av den her, det jo igjen bare for min egen del. Og så, setter jeg den der ha. Da jeg faktisk klar til å ha to annonser. Så kan se med en gang man har lagt en, så blir det veldig mye enklere å lage to. Og da kan jeg også gjøre det samme og ha tre. Så når jeg nå setter den her kampanjen live, så har jeg da to annonser, et annonsesett og en kampanje. Da har vi en masse spørsmål i chatten her. Skal vi se her. Koster det noe å bruke Business Suite? Nei, det gratis. Altså det som koster noe jo de pengene man bruker da på annonsering. Så Facebook, samme som Google for eksempel, de gjør jo alle sånne verktøy tilgjengelig for at det skal være enkelt å bruke, men det eneste som koster noe den annonseringen man gjør. Får man faktura på annonsering på Meta? Ja, det gjør man. Vi skal se på det nå om et litt øyeblikk, hvor man kan hente ut fakturene. Det veldig viktig. Det veldig viktig å legge inn riktig betalingskort. Det jo mange som for eksempel av en av grunnen endte opp med et privat betalingskort, og da må man også oppdatere det. Men så står det at annonsekonto ikke et alternativ, og da kan det være at du inne i Meta Business Suite, altså her. Og det ikke så veldig lett å komme til en annonsekonto herfra, fordi når man inne i annonser i Meta Suite, så det ikke annonsekonto. Og det der jeg også, man må liksom gå inn via veldig sånn innstillinger og så videre i Metasuite. Det derfor jeg, som jeg nevnte tidligere, anbefaler å typ bare skrive facebook.com/business i URL, og så gå inn derfra. Og så bare ha den bokmerka. Jeg har hatt problemer med å legge inn betalingskort. Hvordan kan jeg fikse det? Jeg klarer ikke å fremme direkte innleggen på Instagram. Det mange som har problemer med det. Vi skal gå gjennom et par steder nå hvor man kan legge det inn. Hvis man har veldig mye problemer med betalingsmetoder, så kan man også da sjekke med Facebook Support. Det ikke sånn at algoritmen ikke liker at innlegget planlegges, men at du poster noe du aktivt på Instagram og Facebook? Nei, det har jeg aldri hørt noe om. Det finnes veldig mange rykter om hva Facebook og Instagram ikke liker, men jeg kan si det sånn at det som 99% påvirker postene dine, det at så lenge innholdet ditt relevant og godt og verdiskapende, så det, jeg har også hørt sånn der med at folk som driver og planlegger når på dagen man skal publisere og så videre, hvis man poster nok, hvis man poster hyppig nok og mange ganger om dagen for eksempel, så det gjerne sånn at da kan man begynne å planlegge tidspunkt og så videre, men for de aller fleste i hvert fall som pleier å delta på disse kursene her, så ofte utfordringen at de ikke har god, altså de har ikke nok innhold, og de har som regel ikke innhold som på en måte, altså de må ofte jobbe litt mer med innholdet sitt da, enn kanskje det å begynne å tenke på om innhold skal planlegges eller ikke. Så jeg vil si at ikke stress så mye med alle sånne ting, stress heller med å lage godt innhold, og så kan man begynne å sammenligne selv. Hvis man begynner å se at hver gang man planlegger innhold, at resultatene dårligere enn om man legger det ut selv når man aktiv på Instagram, så kan man jo gjøre noe med det, men ikke hør så mye på sånne rykter og sånn. Test heller selv hva som fungerer godt for deg. Kan du gå gjennom piksler? Oppsett har fått noen endringer hos en kunde, så det hadde vært fint å vite litt rest om. Mener du husker at vi skal nevne det litt på slutten av det kurset her. Det noe som gjerne litt sånn hakket over det vi pleier å gå gjennom i dette kurset. Vi tilbyr blant annet rådgivningstimer og sparringstimer, der man kan boke enten en time eller en pakke på for eksempel 5, som gjerne litt rapportert. Hvor vi kan gå gjennom sånne her type ting, enten at vi går gjennom oppsettet selv, eller at vi driver med litt mer en personlig opplæring. Så hvis du ser i dag at det her blir litt for lavt nivå på det vi går igjennom, så kan du eventuelt bare sende meg en mail, så kan vi se om du kanskje kan få litt mer personlig rådgivning da, rundt det her. Var på et webinar angående GDPR, personvern forrige uke, og jeg blir forvirret nå. Da var det med en advokat, han sa at mer eller mindre rett ut at Facebook-annonser, så var det kun lov å segmentere på alder, kjønn og lokasjon. Alt annet basert på lister, interesse og brukervaner ikke lov. Altså det veldig mange igjen rykter rundt dette med GDPR. Veldig mange de
spesielt advokater og datatilsyn og sånne ting, de velger den mest ekstreme tilnærmingen. Og det ikke sånn at det finnes noen lover og regler mot at man kan segmentere på lister. Det ikke sant. Men det som GDPR er at man har man må ha mulighet til å kunne fjerne seg selv på lister. Så for eksempel altså der man ikke kan segmentere basert på interesser, det bare simpelt enn ikke sant. Altså det er en feil eller i hvert fall en veldig ekstremt streng tilnærming da, til GDPR. Fordi det GDPR handler om at man skal som forbruker ha valget med å bli fjernet fra lister, altså ha kontroll på å kunne si til en bedrift, fjern meg fra listene dine. Man skal også ha gitt spesifikt samtykke til å for eksempel være med på e-mail-lister, og det det ekstremt mange som ikke gjør, og da bryter man GDPR. Fordi hvis du sitter for eksempel på en e-mail-liste av e-mailer som du bare har samlet inn selv, og har lyst til å bruke dem i markedsføring, så må man sende ut en mail til denne lista, og si fra til dem at hvis du har lyst til å være med på denne lista videre, enten så sier du, hvis ikke du har lyst til å være med, si fra, eller hvis du har lyst til å være med, meld deg på nytt. Og hvis noen sender en mail og sier at de har lyst til å bli fjernet fra denne lista, så har man også da, så har man krav på å fjerne dem. Det mange misforstår når det gjelder Facebook og dette med segmentering for eksempel på aktivitet på Facebook, det at GDPR, altså den informasjonen da, som Facebook bruker på dette, det informasjon som man bruker, altså som i hovedsak lagret i din nettleser. Så hvis man da bare fjerner historikken sin i nettleseren, så det ikke sånn at Facebook sitter på mer informasjon rundt det her. Når det sagt, altså sånn, fordi det mange som blir veldig forvirret av det her, inkludert advokater. Når det sagt, så finnes det nå, altså så det jo blitt vanskeligere og vanskeligere som markedsfører å spore folk i nettlesere for eksempel. Fordi blant annet da iOS har jo kommet med sånne endringer som gjør det veldig vanskelig å spores i, altså at man kan veldig enkelt da si, jeg ønsker ikke å spores i apper. Og dette jo positivt for oss som forbrukere, for det stemmer at Facebook og Google og så videre har på mange måter misbrukt sin posisjon tidligere. De har hatt veldig mye innsikt som de har brukt. Men det som skjer nå at fordi disse endringene kommer, Chrome for eksempel, de også har jo sagt at neste år så kommer det til å gjøre det veldig vanskelig å spore folk i nettlesere. Det gjør at vi som markedsførere ganske blinde nå når det gjelder forskjellige resultater. Og det som skjer da at både Facebook, Analytics, Google og så videre, de bruker i de stedene hvor de da ikke har innsikt i om noen gikk fra Facebook over til å kjøpe noe, eller at man gjør den handlingen som man har ønsket da, etter at man har forlatt Facebook og gått over på hjemmesiden, så fyller Facebook inn disse tallene med prediksjoner og med estimeringer. Det samme gjør Google Analytics nå, for hvis dere bruker Google Analytics, så har dere sikkert fått med dere at man ikke lenger nå kan bruke Google Universal, man må bruke GA4, altså Google Analytics 4, og det det samme at de nå baserer seg på også både prediksjoner, men også da ekttall. Og at vi som markedsførere, vi må nå jobbe mye hardere med å sammenligne rapporter, og på en måte bruke mange kilder da, når vi skal annonsere. Eller bare generelt analysere hjemmesiden vår. Dette handler ikke bare om annonser. Og grunnen til at det viktig, det jo fordi det mange da som veldig godt kan dra nytte av å bruke en markedsføring, altså et byrå for eksempel, fordi det mye vanskeligere nå å faktisk få den innsikten da, som var lett å få før. Ja, så han advokaten, han har nok da valgt den absolutt mest ekstreme måten, og det bunner i en misforståelse av hvordan Facebook for eksempel, altså absolutt segmenterer og lar disse tingene være. Så igjen, som gründere, det veldig mange som helt sånn overekstreme. Det jo altså offentlige instanser som ikke bruker Google Analytics og så videre og så videre, og det en sånn det ikke ulovlig, og man gir opp ekstremt mye innsikt og potensielt forbedring av for eksempel nettsiden sin da, ved å ikke bruke sånn type analyseverktøy. Man må se som bedrift om det veier opp da for
og være på en måte best i klassen når det gjelder dette her. Fordi det datatilsynet har sagt at Google Analytics som det står nå, ikke bryter loven for eksempel. Og det her er heller ikke sånn at hvis man begynner å sende ut bøter, så er det ikke smågründere som, eller gründere og små og mellomstore bedrifter som de går etter. Det er Facebook. Så her er det opp til dere. Veldig mange, de skyter seg selv litt i foten ved å prøve å være best i klassen på det her. Og da er det heller viktig å bare tenke og holde tunga litt rett i munnen og prøve så godt man kan på retargeting for eksempel, og bruke da informasjon fra folk som engasjerer på Facebook da i stedet for lister, hvis ikke man har de godt, hvis ikke man har vasket de. Hva med å bruke kvadratisk video og legge inn tekst inn under, eller under teksting? Ja, altså man kan, altså hvis man bruker en kvadratisk video og laster den opp i annonsekontoen, sånn som vi så nå, så henter Facebook opp automatisk den teksten som jeg la inn i annonsen. Og igjen, det ser på ingen måte bra ut. Vi vet at for noen fungerer det godt. Hvis man har lyst til at annonsen skal se mye mer naturlig ut og se ut som en story som andre også legger ut, så er det bedre å lage den da i stående format. Hvordan får man annonsekonto? Så en annonsekonto, det har alle tilgjengelig. Man kan da sette opp en for bedriften sin, det skal vi se på nå i Business Manager. Man kan bruke sin egen personlig, men hvis man vil annonsere som bedrift, så er det lurt å ha en som bedrift. Ja, godt svar angående GDPR. Ja, jeg skjønner at det er mange som blir stresset på det, og jeg vet at vi som markedsførere noen ganger er litt sånn ekstrem på andre ende, men det er som sagt, det viktigste her er å tenke på at kundene deres skal kunne enkelt fjerne det, og det, altså fjerne seg selv, og at man ikke kjøper e-mailister og sånne ting, da kommer man veldig langt. Så bra, da tror jeg vi er up to speed, holdt jeg på å si, på spørsmål i chatten, så da fortsetter vi. Så når vi da går inn i Meta, så er det jo et par steder hvor man kan sjekke, nå starter vi med dette med fakturering da. Så inne i Meta så går jeg da til alle verktøy, og her vil dere se at jeg får opp dette som heter fakturering og betalinger. Og når jeg går inn her, så kommer jeg da inn til, her ser dere alle at jeg har masse kontoer som jeg har tilgang til, så jeg bare søker opp min egen konto her, og der ser dere at jeg har da en betalingsmetode som ligger inne, og jeg har også noe som heter en forbruksgrense, som er noe man kan legge inn ved å, altså som egentlig bare er en sånn liten kontroll til deg selv, da. Så hvis du mener at du er litt redd for at kontoen din skal, ups, se her du, bruke for mye, så kan man da hva heter det, legge inn en sånn for eksempel at kontoen skal bruke maks 10 000 kroner totalt, og at den da stopper å bruke når den har brukt det. Her også ser jeg da den betalingsaktiviteten som vi har hatt, og hvis jeg da har lyst til å hente inn altså fakturene mine, så går jeg inn på betalingsaktivitet, og her har jeg da mulighet til å laste ned alle de forskjellige fakturene. Jeg kan også laste ned alle som en zip eller en PDF. Det som også er viktig å huske på er at Facebook, de fakturerer ikke den dagen annonsen er kjørt. De fakturerer når man har brukt nok til å nå en sånn usynlig grense som man har på kontoen, som er ganske lav til å begynne med. Så hvis man akkurat har startet en konto, så fakturerer de kanskje hver gang man har brukt 200 kroner eller 500 kroner. Men jo mer man bruker, jo høyere blir den grensa. Og da kan det jo fort vekk være at man kanskje bare faktureres en ganger eller to ganger i måneden. I tillegg, hvis man da har en saldo som man ikke har, altså hvis man har brukt, sånn som vi for eksempel her, i august så brukte vi 1500 kroner på annonsering, som ikke er da den lista, for jeg mener at vår grense er 2000 kroner, for det er jo da et sånt fint rundtall som man blir fakturert for. Det som da skjer er at da fakturerer Facebook på slutten av måneden. Så da ser dere her at 31. august så har de bare trukket på noe av det resterende. Jeg kan også betale nå hvis jeg vil det da. Så vi ser at den her ble jo trukket for i går, så siden det så har vi bare brukt 66 kroner på annonsering, men hvis av en eller annen grunn jeg har lyst til å betale nå, så kan jeg det. Her også kan man jo oppdatere betalingsmetoden sin da, hvis man for eksempel hender at folk får feilmeldinger på kontoen sin og så videre og så videre, da er det der inne man gjør. Et annet sted som også er veldig viktig, det er det som heter bedriftsinnstillinger, og det er veldig mange igjen måter å komme inn der. Hvis man går i Beta Business Suite og klikker på innstillinger, så vil dere da komme inn i innstillingene her, og så kan man klikke da på
bedriftsinnstillinger som kommer liksom enda videre. Jeg kan også da i Meta, altså i Business Manager, så kan jeg også gå inn under alle verktøy og så klikke på bedriftsinnstillinger. Så når jeg da her inne, så ser dere at det inne nå i min bedrift som jeg kan kontrollere både hvem som har tilgang og de forskjellige eiendelene da, som det heter, som jeg har eierskap over. Så jeg ser at vi har fryktelig mange personer som har tilgang til businessmanageren vår, til Singlot, som dere ser øverst i venstre hjørne her. Og grunnen til det her, fordi jeg er gjesteforeleser på høyskolen, som jeg nevnte, og det her er studenter som har tilgang til en sånn testkonto som vi har. Så sier jeg nå da, når det emnet nå er ferdig i oktober, sier jeg har lyst til å fjerne disse menneskene fra businessmanageren vår. Da klikker jeg bare på de tre prikkene her, og så klikker jeg fjern. Jeg kan også for eksempel redigere hva slags ressurser, altså hva slags bilder eller sider og så videre som de har tilgang til. Så sier jeg for eksempel da har lyst til å legge til personer i min business manager, så går jeg da opp her, og så skriver jeg da inn mailen. Og da er det veldig viktig at man trenger på ingen måte å skrive inn mailen som de bruker til å logge inn på Facebook. Det som skjer er at business manager nettopp ble designet for at folk ikke skulle måtte dele mailen sin med sjefen, for eksempel. Så du kan fint sende bedriftsmailen til noen, og bare sende dem det, den invitasjonen. Og det som da skjer er at når de får invitasjonen på mail, så må de logge inn på sin egen personlige profil, og det er altså mange som stresser med det, men det er bare for at Facebook skal kunne på en måte bekrefte eller kontrollere hvem du er da, så det er ikke noe sånn at du som sjef ser liksom business, eller Facebook-kontoen til den personen. Partnere er også da det som vi gir og får tilgang til partnertilganger, og her ser dere da at for eksempel Silarby kommune, de har jo da delt ressurser med oss som byrå. Og det som da skjer er at hvis for eksempel Larvik kommune da skal jobbe med oss som byrå, så sier vi at det er ok, men da vil vi at vi skal få tilgang som byrå, sånn at vi også da, når de er ferdige med oss, så kan de bare klikke på fjern, og så slipper de å tenke på om det er noen andre som har tilgang via en eller annen, et annet sted her. Og så ser du at jeg kan enten da gi en partner, så hvis jeg er Larvik kommune, da, så kan de gi meg tilgang til ressursene sine, eller jeg kan be en partner om å dele sine. Da får man en sånn request her nede. Som regel så er det her den enkleste, og det som skjer der er at hvis jeg klikker på den, så må jeg da fylle inn det som heter bedriftsideen for partneren. Så hvis dere skal jobbe med et byrå for eksempel, så er det ikke verre enn at dere bare ber dem sende deg sin bedriftside. Veldig mange steder å finne den. Den absolutt enkleste er rett og slett her oppe i URL-en, når man er inne i Business Manager. Men man kan også finne det under bedriftsinformasjon. Da. Så hvis du lurer på det, så kan man også google og få med veldig gode tips til hvordan man kan finne bedrifts-ID-en sin. I tillegg så har man da mulighet her til å kontrollere de forskjellige sidene. Så jeg ser at vi har tilgang til veldig mange forskjellige sider. Men vi har også vår egen. Så det du da må gjøre hvis du har akkurat satt opp en business manager, så må du også koble opp siden din. Og da er det veldig viktig å huske på at hvis du legger til en side her, så betyr det at eierskapet skiftes til din business manager. Så hvis du har lyst til å begynne å jobbe med business manager, og du ikke har det allerede, det første man må gjøre er jo da å sjekke om noen tidligere har satt opp en business manager for din bedrift. Så hvis ikke du har tilgang til det her, så man kan sjekke her, sjekke med kanskje tidligere ansatte eller andre som har gjort det. Hvis du vet at ingen har satt opp noe, så anbefaler jeg bare å skrive business.facebook.com, som du ser her, og så følge stegene, eller du kan bare google set up business manager, for eksempel. Og det som da skjer er at når man da setter den opp og claimer, som det heter, en side, så skiftes eierskap til siden din, altså til siden din, til din business manager. Hvis du er administrator på siden direkte, uten at den har vært innom en business manager, så vil det gå automatisk. Hvis ikke, så er det noen som er administrator på siden som må godkjenne den. Da. Og så er vi da inne i annonsekonto. Og her er det også, hvis man har bare en personlig annonsekonto og har lyst til å sette opp en for bedriften sin, så kan man da enten opprette ny eller be om tilgang. Man kan også legge til en annonsekonto, men det som skjer er at hvis det kan man bare gjøre for annonsekontoer som har eksistert tidligere utenfor, og det skjer nesten ikke nå lenger. Så hvis du setter opp en annonsekonto i en
business manager, så kan man ikke flytte den over til en annen. Grunnen til at det ganske viktig for dere jo for eksempel, mange bedrifter har gjort den feilen at de har latt byrået sitt sette opp en annonsekonto for eksempel, og det, det som skjer da at hvis man har lyst til å bytte byrå, så mister man annonsekontoen sin, fordi den, eller man kan ikke ta, altså man kan ikke flytte den over, den forblir hos byrået. Det ikke helt positivt, det dessverre en del byråer som gjør det. Mange har gjort det bare fordi de har hatt kunder som, som synes det har vært veldig vanskelig eller har faktisk bedt dem om det, men hvis du da har lyst til å begynne å jobbe med et byrå eller jobbe med noen, prøv heller å få hjelp til å sette det opp i din egen konto. Det det vi gjør med våre kunder. Vi lar dem dele skjerm, sånn at vi guider dem gjennom da å sette opp en annonsekonto. Og så det veldig mye annet man kan se på her. Her har du for eksempel datakilder, som var en som nevnte i et spørsmål dette med piksler. Så et piksel, det veldig sånn kjapt og enkelt forklart. Da går vi til hendelsesadministrasjonen. Så et piksel, det var tidligere en sånn liten kodebit som lå inne i kildekoden din, altså inne på i bakkant av siden din. Det her en liten feil også, ja. Det skjer også av og til med Facebook. Det alltid litt sånn gøy når det skjer. Så det som du kan tenke deg at Facebook, de har ikke automatisk noe innsikt i siden din. Når du for eksempel klikker på en bloggartikkel og går fra Facebook over til singlot.no eller hvilken noe helst URL du har, da det ikke sånn at Facebook vet noe som helst av hva som skjer på siden din. Det svart. Det som om du altså hjemmesiden din jo som leiligheten din, ikke sant? Du gir jo ikke nøkkel til den til hvem som helst, forhåpentligvis. Så hvis du har lyst til at Facebook skal se hva som skjer på siden din, så må du på en måte gi dem en nøkkel, og det da ved å legge ned et piksel på siden din. Da får Facebook innsikt i hva som skjer etter at noen har forlatt Facebook og går over på siden din. En ting som også mange glemmer at Facebook-piksler, de brukes også av Facebook til å optimalisere, som det heter, altså prøve å få så god kvalitet på kampanjen din som mulig. Så hvis du optimaliserer en kampanje for salg, for eksempel, eller lagt i handlekurv, så det helt avhengig av den informasjonen. De kan også bruke den til retargeting, som jeg snakket om tidligere, men det krever ganske mye trafikk. Vi skal ikke snakke veldig mye om det, men det viktig også å få med seg at nå til dags så det et stort skifte i hvordan vi bruker sporingspiksler, og det fordi det blitt vanskeligere og vanskeligere å spore i nettleseren, som jeg sa. Så nå det mange som legger det på servernivå, altså at du legger det på noe på ditt servernivå, og så sender det på servernivå til Facebook, altså helt sånn i bakhånd. Dette krever veldig ofte litt grann kodehjelp. Vi som byrå kan for eksempel hjelpe folk gjerne opp til et visst punkt, men vi også ofte må samarbeide med utviklere om det her. Men det noe som veldig viktig å huske på, at det veldig positivt å gjøre det, for da får man ofte enda mer innsikt da, i det. Så det kan fort koste 10-15 000 kroner å få lagt det inn av en utvikler, litt avhengig av hva slags system man har, men det kan være verdt det. Hvis man bruker systemer sånn som Shopify, Kajabi, flere andre sånne CMS'er som har veldig gode muligheter for å legge inn koding, så kan det ofte være så enkelt som at man gjør det selv. Da koster det jo ingenting. Så det veldig, veldig store forskjeller på det her. Sånne sporingspiksler ikke bare unikt for Facebook, det noe alle avhengig av for å få innsikt, så når man bruker Google Analytics for eksempel, så bruker man det. Og en ting som også greit å huske på at det finnes et veldig godt verktøy som heter Google Tag Manager, som vi ikke skal snakke om for mye i dag, men det et verktøy som da brukes til å ha veldig god kontroll på alle disse pikslene som man har, for hvis man vil annonsere på Pinterest for eksempel, så trenger de også et piksel, og så videre og så videre. Hvis man har lyst på å bruke Hotjar eller Microsoft Clarity, eller en av de som også kan gi sånne heatmaps av hjemmesiden, så dette også noe som legges inn. Google har jo blitt, og Apple også har jo blitt kritisert for dette, de endringene som de har gjort, for det de har sagt at det ikke lov med det de kaller tredjepartspiksler, altså piksler som ikke fra Google eller Apple for eksempel. Så det mange argumenterer med jo at ok, så da sitter dere på monopol på dataene da, mens ingen andre får bruke dem, og det jo også det jo også definitivt en diskusjon å ta, at det ikke helt ideelt sånn som Facebook og Google tilnærmer seg det. Men det jo definitivt et steg i riktig retning da, for privatlivet, at man har mer kontroll på sine egne data.
Så vi hopper tilbake til presentasjonen. Skal vi se. Så som sagt, skal vi se. Skal jeg få delt den. Så som sagt, så det jo da en del ting som man må tenke på når man skal annonsere. Mange lurer på, både når man skal annonsere, men også når man skal lage innhold, som jeg nevnte litt mer i forrige webinar som jeg holdt, så det mange som lurer på, ok, hvor kan jeg starte? Og et veldig bra sted å starte faktisk at Facebook de har noe som heter annonsebibliotek, hvor man faktisk kan gå inn, og da googler jeg som regel Facebook annonsebibliotek eller Facebook Ads Library, for det bytter URL hele tiden. Men her kan man da gå inn, og så kan man se, så her har jeg for eksempel googlet forskjellige typer, altså her har jeg googlet lastebil, og da ser jeg de annonsene som live akkurat nå, som har å gjøre med lastebil. Ulempen jo at man ser ikke nødvendigvis hvilke som fungerte godt, men man kan da hente noen tips til hvordan annonsene ser ut, og hva som fungerer godt og ikke. Både Pinterest og TikTok har også tilsvarende sånne type annonsebibliotek, og TikTok for eksempel har et kjempegodt annonsebibliotek som jeg absolutt anbefaler, og de jo en videoplattform, så i og med at vi nå skal kjøre en videokampanje, så vil jeg absolutt hente litt inspirasjon derfra. Det også noen som lurer på dette med nettbutikker, og en ting som da veldig viktig å huske på at da må man jobbe litt mer med oppsettet sitt, fordi man kan legge inn det vi kaller en katalog, som da henter automatisk informasjon fra nettbutikken sin over på Facebook, som da kan brukes. De har det som heter commerce, altså i commerce-området sitt, hvor man da kan også lage det som man kaller en shop, som da man da bruker enten katalogen sin som man henter fra hjemmesiden, eller man kan lage produkter direkte, altså sette opp de produkter direkte i kontoen sin. Og det som da skjer at man kan også koble dette mot for eksempel Instagram og Facebook, trenger ikke å være betalt, og da kan man blant annet tagge produkter. Og man kan også sette opp litt mer sånn avanserte annonser, sånn som her, hvor man kan hente inn forskjellige produkter. Så dette her ganske avansert, men det absolutt positivt. Så her har du da for eksempel Søstrene Grene, som da har en organisk post, som du ser her. Altså de har tagget alle de forskjellige produktene sine. Så når de bare har lagt ut ting, så ser du den lille handlekurven, eller det handlenettet, den veska. Det en indikator for meg for at de da har tagget produktene sine. Så hvis jeg da klikker på det produktet, for eksempel den grå koppen der, så ser jeg da produktet her, og det jo da Søstrene Grene som har lagt opp en sånn katalog. Og når jeg da klikker på View on Websites, her har jeg lagret den kanskje først, jeg ser også relaterte produkter. Det her også noe som har kommet inn da, hvordan de har bygd opp katalogen sin. Så hvis jeg klikker på relaterte produkter, hvis jeg ser på hjemmesiden, så havner jeg da på hjemmesiden her. Så sånn man setter opp, det veldig viktig på Instagram at man har en bedriftskonto, og så går man da inn på innstillinger, går inn og ser da på under business, og klikker på set up Instagram shopping. Og da kobler man det opp mot en katalog som man da har gjerne satt opp i Business Manager eller i Metasuite. Her også kan man få hjelp hvis man har lyst til å gjøre det. Og så det satt opp. En annen ting som også veldig viktig her, det det å velge riktig annonseformat. Som jeg nevnte tidligere, så det veldig viktig å tilpasse annonsene dine til riktig mål. Og Facebook, de har også en veldig fin guide nettopp til dette, som viser dere for eksempel hvor lang videoene bør være, hvor lang teksten bør være, oppløsning. Det mange som noen ganger prøver å laste opp for små bilder, for eksempel. Da får man alle disse her. Og dette her ting som også kan være relevant når du skal publisere organisk, på ingen måte bare når det betalt. Da. Så her det et eksempel på en video som vi har fra en kunde som hun har laget for oss. Og her ser dere en video som igjen hun har filmet selv i sitt eget studio. Hun selger malekurs. Kommer du om å komme i gang med maling, så har jeg en veldig god mulighet til deg nå. Jeg har lagt gratis kursvideoer der du kan få være med meg på maleprosessen på disse to maleriene. Der jeg går steg for steg og forklarer nøye underveis. Så registrer deg i linken under her, så sender jeg deg masse maleinspirasjon på mail. Drømmer du om...
Så det også en ting som vi har testet med henne da, jo både disse videoene som hun har lagd, men også bare for å se, for hun har kjørt de videoene veldig lang tid før vi begynte å jobbe med henne, så testet vi også litt bare helt vanlige bilder av disse bildene som hun maler. Og det som faktisk fungerte absolutt best, det var det her. Så det også en av grunnene til at vi aldri helt vet hva som fungerer før vi tester. En annen ting som også viktig å huske på, det dette med format, altså hvordan annonsen kommer til å se ut på, i story og i kvadratisk. Dette et eksempel på en video fra Labo, som en kinoreklame som de hadde fra tidligere. Og de spurte oss, kan vi bruke den her til annonsering på sosiale medier? Så den ser sånn her ut. Jeg tenker, den ser jo fin ut da. Men på story så vil den jo se sånn her ut. Ups. Så hvis jeg da setter den live nå. Barna flyttet ut av rede ga noen spennende muligheter, og med lang ansiennitet kunne vi sikre oss drømmeleiligheten. Og det her typ den eneste videoen vi kunne bruke, så det her ikke for å kritisere Labo, vi har veldig godt forhold med dem, lager masse gode videoer med dem, men det her da et eksempel på at de har bestilt video fra et byrå som ikke har tenkt på sosiale medier. De har liksom ikke tenkt på at motivet for eksempel må være mye mer i midten, og det her teknikker som dere kan bruke også når dere lager innhold bare til egne sosiale medier. Det å huske litt grann luft rundt motivet, men også prøve å ha ting litt grann mer sånn i midten, sånn at det enklere å bruke. En annen ting som også kan være veldig greit, når man ute og filmer for eksempel, så kan man også prøve å lage mer enn ett innhold. Så her har du Kaja, som var en praktikant hos oss. Hun lagde noen videoer for Labo, og det her bokstavelig talt henne med mobilen. Samme dag, i løpet av samme timen, så har hun da lagd flere forskjellige versjoner med flere forskjellige vinklinger til forskjellige målgrupper. Jeg medlem i Labo fordi man får forkjøpsrett på boliger, og det lønner seg når drømmeboligen din plutselig dukker opp. Forkjøpsrett i Labo, det betyr at man kommer foran andre konkurransen om man ønsker å kjøpe seg et bolig. Det vil si at jo lenger du har vært medlem i Labo, desto lenger frem i køen kommer du. Og her også kan man hente ut for eksempel både klipp og videobilder som har å gjøre. Og så det jo også mange da som spør, ok, men kan jeg få et stort salg da fra sosiale medier, eller kan jeg få mye salg fra sosiale medier uten et stort annonsebudsjett? Og da det ofte litt sånn, ja, men det finnes noen tips som man kan gjøre. Så det første man bør gjøre, det å være veldig tydelig på de forskjellige målene som man har. Jeg nevnte det her forrige gang også, ha en veldig tydelig formål med grunnen til at man i det hele tatt på sosiale medier, og hvorfor man på akkurat den kanalen. En annen ting å la algoritmene styre, altså gå ganske bredt, og ikke minst da tenke at Facebook de vet som regel best, så de kan også hjelpe deg å finne de som funker godt. En annen ting å alltid prøve å ha noe live, om det å hele tiden ha en fremmed post, eller om det å ha annonser sånn som vi har sett nå. I hvert fall prøve å ikke ha hele tiden pause kampanjene, eller gå veldig lenge mellom hver gang man annonserer. Det bedre å ha lavere pågående budsjett enn å liksom pøse på 3 uker. Her også, vi har jo sett det her noe som helt normalt nå, sånn type TikTok-stil videoer, men det var jo, da det var nytt, så var det jo både Instagram og Facebook og TikTok og Pinterest også, alle har liksom kommet med sine versjoner av disse kortversjon-videoene, men det lurt å ha litt grann tid og budsjetter til det. En annen ting som også kan være lurt da, det her jo noe som kanskje skjer mer hvis man en litt mer sånn, hvis man jobber med noe som kanskje har en tendens til å gi veldig mye tanker og følelser, eller man jobber innenfor et eller annet som kanskje litt
negativt og engasjerende, men her ser dere for eksempel CEO, de har jo da hatt masse kritikk for at, under korona, for at de blant annet ikke senket leia til studenter, og så begynte de å snakke om det at, og her tips til å spare penger, og det føltes jo helt tonedøft, ikke sant, for alle disse studentene som var ganske blakke på grunn av blant annet CEO. Så igjen, mange er veldig redd for negativt engasjement, og det er sånn at engasjement er engasjement uansett om det er negativt eller ikke, og det kan faktisk føre til veldig positivt sånn overhengende resultater, så man trenger ikke å være redd for engasjement, men jo, de traff jo virkelig feil da, men generelt hvis man får negativt engasjement, ikke vær redd for det, men pass også på å svare opp, og hvis det er noen, det hender man jo får liksom sånne troll som på en måte ikke, som bare har lyst til å skrive negative ting, da kan man jo vurdere det, men ikke prøve å nødvendigvis slette det. Hvis det er noen som du ser som er veldig misfornøyd, prøv å kanskje svare opp at hei, ta oss og send oss en melding, så skal vi få sett på det her, for da tar man liksom vekk den negative samtalen ut fra det offentlige området og inn på privat, hvor du kan kontrollere den, og du viser også i kommentarfeltet at du faktisk tar det her alvorlig, da folk er jo mer opptatt av hvordan du håndterer negative feedback enn du gjør positivt. En annen ting som også er en veldig god øvelse, som jeg har lært av en som heter Liv Rudny, som holder veldig gode kurs i hvordan å ta gode bilder og lage godt innhold, det er å bare sette deg ned 5 minutter, skriv ned på en lapp, masse forskjellige, altså alle de innholdsideene som kommer opp til deg, og det kan være alt fra oppskriftsvideoer til intervju med ansatte, eller hva det nå er, skriv det ned, få det ut, og plutselig så har du masse gode ting du kan bruke. En annen ting er også dette som jeg nevnte, å teste alt og ikke nødvendigvis være så redd for hva andre sier kommer til å ikke funke og ikke funke. Det er også viktig her. Her også har vi noen, som jeg nevnte, noen annonser som hun, Kaja har lagd for oss, og her også har hun da hatt 2 forskjellige målgrupper filmet samme dag, men i to forskjellige, med 2 forskjellige mål da, i tankene. Nå er det faktisk mange ungdommer som får medlemskontingenten sin på Vipps. Enten får de det kanskje ikke med seg, eller kanskje de ikke har råd til å betale den akkurat nå. Så derfor er det superviktig at du som er forelder eller besteforelder passer på at de får betalt og sjekker med de en ekstra gang. Er du også medlem i LAVO, sånn som jeg er, da må du ikke glemme å betale medlemskontingenten din hvert eneste år, sånn at du fortsatt kan beholde plassen din i køen om forkjøpsrett. Dette er også et eksempel på hvor enkelt det kan gjøres. Ups, her kom det også. Så litt sånn generelle tips for å lykkes på Facebook og Instagram, det er også spesielt når det gjelder organisk. Husk at folk oppfører seg forskjellig på Instagram og Facebook. På Instagram så er det ikke alltid sånn at folk er så innmari kjøpemodus, men de engasjerer gjerne. Vi ser også mindre og mindre kommentarer på for eksempel på åpne Instagram-poster, men at man gjerne kanskje da engasjerer mer i stories enn man har gjort før. Ha tydelige mål og KPI-er. Ha en tydelig historiefortelling, finn din egen stemme, det er også en ting som vi ikke har snakket så mye om, jeg snakket mer om det forrige gang, dette med å være tydelig på hvem du som bedrift er. Ikke vær for begrensende, ikke vær for redd til å teste ting, og også når det gjelder da annonsering, husk å ha always on, bruk gjerne retargeting der det er mulig. Lookalike har vi ikke snakket så mye om, men dette er bare at man tar utgangspunkt i et publikum, og så lager man en kopi av det, så hvis man har en liste på 4000 mennesker som er kjemperelevante for deg, så kan du si til Facebook, prøv å finne folk som ligner på disse. På norsk så heter det gjerne også et speilpublikum. Og igjen, vær fleksibel. Og så er det jo også mange da, sånn helt på tampen, som lurer på dette med å forstå resultatene sine. Og da er det et par steder man kan sjekke. Vi rekker ikke opp på noe å gå så veldig i detalj gjennom det her, sånn at vi rekker litt mer spørsmål på slutten. Men du kan absolutt sjekke Facebook sitt innsiktsverktøy. Et annet verktøy som vi bruker masse som bedrift, for eksempel, er Datastudio, eller Looker Studio, som det heter nå. Det er et gratis verktøy i Google, der du kan hente inn blant annet informasjon fra både Google og Facebook. Det koster penger for alt som ikke Google eier. Da må man betale for en sånn connector, som det heter. Men spesielt hvis man jobber med andre og skal presentere resultatene på en litt mer visuell måte, så er det en veldig fin måte. En annen ting, det er å bruke Google Analytics, og da også huske å gå over til Google Analytics 4. UTM-haler er noe som fort vekk blir litt avansert, men det er bare sånn, hvis man skal belage seg på å analysere trafikken sin i Google Analytics, og man har annonsert,
så det veldig lurt å bruke noe som heter UTM-haler. Det en sånn liten ekstra tekstbit som, som kommer, eller som man legger til på, på kontoen sin, og som også da, eller unnskyld, i URL-en når man annonserer, og som da hjelper Analytics å kjenne inn hvor trafikken kommer fra. Og det også har man da innsikt i, for eksempel veldig sånn typisk nå, vi vet jo at 90% av kjøp, det ikke sånn at hvis man da ser en annonse, så går man inn og klikker og så kjøper. De aller fleste kan jo ha opp til 100 touchpoints, altså forskjellige måter som de har vært. Veldig mange kundene våre, de ser at folk kanskje har googlet dem 5 ganger, og så vært inne i annonser 2 ganger, og så videre, og så videre. I Analytics så kan man også følge den kundereisen, og det gir en mye bedre introduksjon da, som dere ser her for eksempel, til hvordan... til hvordan, her for eksempel ser dere da at denne kunden her har jo da tjent 11 000 kroner og har 12 salg fra at noen først har fått en e-mail fra dem, og så har de gått inn videre. Altså referral betyr at de har gått inn fra en annen side også inn på siden, som for eksempel fra vg.no eller noe. I dette tilfellet, grunnen til at referral ofte er det siste steget, er fordi de har brukt et eksternt billettbyrå, som når man har godkjent der, eller fullført kjøpet, så sendes de tilbake til siden. Så det litt frustrerende, men det betyr at det veldig viktig med en sånn her type rapport. Da. En annen ting som også veldig viktig, jo det å ikke la seg stresse alt for mye av data som går opp og ned. Vi har en tendens til som markedsfører å bli veldig sånn, nå går tallene opp, nå det veldig bra. Men det sånn at det skjer hele tiden, det opp- og nedganger, og man må bare tilpasse seg det som skjer. Så oppsummering, det viktigste her å bli kjent med Facebook Business Manager og ha kontroll på de kontoene og de profilene som du har. Nettbutikker, de kan legge inn kataloger for å promotere egne produkter. Fremming av poster kan av og til være bra, men test gjerne ut annonsering i annonskonto, og ha da kontroll på rapportene dine, og som andre ord, prøv å se om du kan sette deg inn og se litt innsikt i Facebook, se om du kan få litt bedre forståelse av det som skjer på Instagram, på de postene som du har der, og prøv å gjøre mer av det du har gjort mer av, eller det som du har gjort bra. Og så det jo bare så enkelt at vi må jo gjerne google ting, så Google definitivt din venn. Da vi gjennom. Vi har litt over 10 minutter på oss. Jeg synes det gikk fint. Det noen spørsmål? Jeg ser da at det et som kommet her. Hvordan gjør man Pixel aktivt? Jeg får opp at det ikke aktivt hos meg. Så det du må gjøre at du må legge det inn på siden din også, så det holder ikke å bare ha satt det opp i en business manager. Du må også legge det inn på siden. Og igjen, vi kan snakke veldig lenge om det å sjekke pixler og så videre. Facebook har noen veldig gode verktøy hvis man litt mer teknisk på hvordan man kan få lagt det inn og så dobbeltsjekke at det funker. De har en sånn testområde hvor man kan legge det inn og sjekke det. Men som sagt, det skjer ikke automatisk. Altså hvis man bare har et pixel, så har man bare satt opp en tekstbit. Liksom. Det hjelper ingenting før det legges inn. Og det kan man gjøre enten da, ved å sende det til utvikler, eller ved å bruke, hvis man bruker Shopify, Kajabi og så videre, så det veldig lett å legge inn der, eller man kan bruke